Nå jeg på vei til stylisten Jan Thomas for å få en fagmanns vurdering på hva for noe nytt og spennende jeg kan gjøre med sveisen min. Som takk for hans ekspertise så skal jeg hjelpe Jan Thomas med noe han trenger hjelp til. Og det denne byttehandelen som vi kaller Noko for Noko. Heisan. Nei, men. Hjelpen har kommet. Hva, det, klemmer vi, eller hvordan vi må jo klemme. Jeg pleier alltid å klemme. Det at du skal hjelpe meg, det jeg aller mest glad for. Ja. Men aller viktigst, sveisen min. Riktig. Skal vi ta en titt på den? Jeg tror vi må gjøre det. Det som jeg opplever som problemet, eller noe av utfordringen her, er at jeg har hatt akkurat samme sveisen i 25 år. Herregud, jo, nå må du gjøre noe. Ja. Finn på noe. Lev litt. Vær gæren. Ja. Ja. Jeg synes jeg ser liksom så langt inn i hodbunnen. Er det meningen? Eller? Nei, altså, du har fremdeles masse hår. Men det har blitt noe mer transparent. Så det ser vi ikke så ofte selv. Nei. Og så er du så høy, vet du. Se der, ja. Oi. Så det sånn pulver, sånn at håret ditt oppleves litt tykkere. Vi har jo kunder som bransjefolk, selvfølgelig. Hvilken bransje er du snakker om da? TV-bransje, musikkbransjen. Det er det som er bransjefolk? Ja, det er, ja, altså. Med bygg- og anleggsbransjen, for eksempel? Litt mindre av den bransjen. Ja, men det er en bransje det også. Det er også bransje. Ja. Du ser at du får frem øynene, du har veldig pene blå øynene. Jo, takk. Brynskapet folk, sier man jo. Det er helt riktig det. Men hva med rett og slett prøve en ny sveis og bare bli en ny Jon Almas? Det er jeg absolutt med på. Se her, altså. I alle disse årene er det ingen som har sagt at «Åh, Jon, da skal jeg prøve noe nytt på deg». Nei. For jeg hadde sånn i barnehagen. Jeg husker at jeg hadde sånn sveis. Ja. Og du ser, det er jo, sånn er jo du. Når du er deg. Ja. Men ser jeg litt ut som en dame, eller? Nei, du ser ikke ut som... Er du gæren? Jeg vil heller si at du er tidlig Justin Bieber. Tidlig Bieber, ja. Ja, tidlig Bieber en er det. En ung Justin Bieber. Ja, det er det. Du har aldri trodd at han hadde transparent hår nå. Eller høye viker. Bare for å få liksom fart på frisyren. Ok. Herregud, at ikke du begynner å gå litt mer sånn. De er litt trange. Så herregud. Jeg kan jo ikke bøye meg med det da, for da spjærer de. Nei, det er ikke noen bøyebukser. Du kan ikke sitte heller når jeg sitter med en ligge i baksetet, for får, det er vanskelig å sitte. Og så får jeg sår på knærne, men det er verdt det. Kjære Jesus. Altså, det blir ikke bedre med klær på. Har du lyst til å se deg selv i speilet? Ja. Se da. Ja. Men synes du det er rart med håret nå? Jeg synes det er rart med håret, og så er det litt rart med de brillene. Og så er det litt rart med jakka, og litt rart med den buksa. Men sammen så blir det kjempefint. Ja, gjør det det. Ja. Det står to damer der borte. Ja. Så skal jeg gå forbi, og hvis de ser på meg, så bare spør jeg, hva er det? Ja. Se nå. Altså, hun er jo helt... Hei. Er det noe? Det er annerledes kledd enn normalt. Men dere tenker det på en positiv måte? At dette er... Jo, så det veldig kjekk ut når vi så det. Så tenkte vi liksom, det var jo ganske stilig. Ja, du tenkte det? En sånn filmstjerne eller noe sånt, ja. Du tenkte det? Ja. Altså, det var... jeg fikk ros for å skille meg ut. Ja. De trodde det var en filmstjerne som kom ned på gata. Jeg sa det! Og de inviterte meg ut på lunsj. Ja, nei, så det var holdt på å bli full pakke, for å si det sånn. Ja, ja, ja. Men skal jeg, nå har jo du hjulpet meg. Ja. Det er jo på tide at jeg skal hjelpe deg også. Ja. Skal du få se. Ok. Det er den som aldri har blitt noe greie på. Ja, altså det vi snakker om er en krok som ikke sitter. Helt riktig. Du ser det her, dette her er jo en gipsvegg. Ja. Det å skru ting inn i gipsplater. Ja. Vanlig nybegynnerfeil. Se den skruen der da. Oi. Dette vil jeg si er voldtekt av denne kroken her. Du vet ikke hvem som har gjort det? Nei, jeg har jo en mistanke om at det er Kristoffer. Det er Kristoffer? Du ser jo denne skruen her er alt for stor. Vi dytter inn et gipsanker der. Ok, Jan Thomas, nå skal jeg vise deg og dere der hjemme hvordan man fester noe i en gipsplate. Og da borrer du. Der, ja. Og der kommer jeg inn på baksiden. Ikke sant? Det du trenger da er jo et gipsanker. Dytter jeg det inn her. Bare skru ut som du vil. Å nei, se der, ja. Ser du det? Aha. Så skru jeg skruen ut igjen. Ja. Ikke sant? Det sitter helt bein fast. Så tar du det du skal henge opp, setter det på veggen, bruker du samme skruen som var i ankeret. Skruer det inn. Denne kommer aldri ut igjen. Dette er gipsankerets magi.
Sånn. Så der, ja. Da sitter den, og den helt dønn rett. Ja, den jo helt perfekt. Den sitter som støpt. Ja, den går ikke noe sted. Nei. Og synes det her gøy, Jon, når du driver med å holde på med sånne ting? Dette her gøy, ja. Skal jeg love deg. Ja. Nå kan det faktisk være sånn at jeg kjenner meg inspirert til å prøve det selv en gang. Ja, ja, ikke ga på for mye. Nei, nå, det sant. Jan Thomas. Nei, det... Men nå vet du i hvert fall hvordan det funker. Det helt riktig. Ja. Jeg skal ikke klippe meg selv, og du skal ikke drive med gipsanker selv. Nei, det helt riktig. Millioner av mennesker reiser inn og ut av Tokyo hver eneste dag. Det å bo på hotell kan være dyrt, og har du dårlig råd eller ikke er så kravstor, kan du bo på et såkalt kapselhotell. Jeg blir tatt imot av resepsjonisten, og han viser meg bagasjeoppbevaringen. So I leave it here? Yes. I have to take shoes off? Yes. Så det av med skoene og på med hotellets tøfler. These are all one size? Yes. De vanlige tøflene fem nummer for små. Men heldigvis har han kjempetøfler på bakrommet. Skoene låses inn i en egen skosafe. Og med nøkkelkortet får jeg tilgang til et eget skap. Personal things? Yes. Og der ligger det også klart en bag med hotellets antrekk. Pyjamas? Pyjamas. Ja. Yeah. Jeg geleides videre inn i loungen. Oi. Ja, så her kan man også sitte og slappe av. Nyte utsikten. Ta seg en røyk, kjøpe ting. Dette på en måte stua, kosestua. Det også muligheter for å benytte en felles dusj, en felles vaskemaskin, og selvfølgelig det også muligheter for håndvask og tannpuss. Hvis du ikke har med deg noe, så får du her barbersaker, kam, Q-tips og så videre. En slags vaskestripp. Egner seg veldig godt å vaske seg der sola ikke skinner, for å si det sånn. Og så inn i selve kapselavdelingen. Nå skjønner jeg hvorfor det heter kapsel. For 500-600 kroner natta får du ditt eget bitte lille soverom. Akkurat. Det ikke større, nei. Oh, thin walls. Det tynne vegger imellom, ja. 32 menn sover her inne på relativt liten plass. Da blir det snorkeproblematikk. Men da må man jo selvfølgelig bruke øreplugger. Ikke sant? Man kan snu seg rundt her. Det ikke mer enn akkurat. Jeg liker å sove sånn i stabilt sideleie. And go like this. But that's okay. It's okay. No mobile phone, no smoking, no eating or drinking, and no talking. Yes. Ah! So if I close this, you can still hear me? Yes, I can hear. Okay. And if I have a friend living in another room, yeah. Arne, can I talk to him? If you want to talking, you need to go to the lounge, I think. But I can watch TV. Du ligger ganske greit her, da. Da har du de kanalene du trenger her, og... Oi. It looks like one person died. This guy? Yeah. And then when you go out, head first or head first? Ja, så hvis du det går jo det. Trinn og bøyler solid montert og herlige å klatre i. Dette sømløst. Det jo utrolig digg å klatre på sånt som sånn helt stabilt. Very easy to climb. Han virker ikke så jævlig imponert. Han har kanskje ikke hatt gjester her før som har gjort det på denne måten. Andre TV-profiler ville jo kanskje falt for fristelsen til å ta på seg denne kimonoen. Sett morsom ut og latt som at man skal sove der og sagt god natt og skrudd av lyset. Men dette ikke et sånn type program. Thank you very much. Jeg har sett nok, og det på tide å forlate kapselhotellet. For denne gang. Sånn jeg husker fra sist jeg nappet en lue, ja. Og det, jeg tror det 41 år siden, ja. Da var det bare å løpe bort, ta luen og stikke. Stikke. Ja. Kanskje vi skal... Hunden med blå som kommer gående, da? Ja, den er fin.
Nei. Har du klokke? 10:03. Nei! Jeg har en del synspunkter på det dere holder på med, men jeg skal spare dere. Ja, gjør det. Sorry, it's from a television show. No, not sorry. No, that's no fun. That's no fun, okay? I'm sorry. Bye-bye. Sorry. Kan jeg bare ta av meg? Det er bare sportsfisking, da. Så vi dreper den ikke. Vi gjør ikke det. Slipper du ut, slipper den ut, ja. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller så kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery+. Ses der. Eller der. Eller her.